den ut på Simon Lillås. Skulle spekke den først, og slår den inn, og der det farlig, og der det skutt, der det mål! Og så faller han ned i retur med skutt, og får et skutt, og får et mål! For et mål! Fordi det skutt, og den går i mål! Og det Sumare, Sumare får snuset rundt der, blir tatt skutt, og så er det mål! Og Bob Sumare alene igjennom, Bob Sumare! Og det 3-2! Igjen, og får Myrum der også skutt, og den går via, og i mål! Via Sander Grella. Det Erik fra Ramso. Ramso går forbi, og ser du den enkelt i mål. 5-2! Søker seg rett i mål! En viktig spark her for Vidar. Ingen feil fra Jan. Er det rom her for innbytter Kamil? Sette den i mål! Gjennom Jakobsen som går igjennom! Sette den i mål, Jakobsen! Skålinja, det er en. Han tar med seg 45, og det er Lillebo, og så er det 1-0! Det er et meget godt Stokke. Den er fin, og så kan Stokke avslutte, og så står det 2-0! Kartum. Ja da. Gunnarsen må faktisk ned og slå. Se den da! Den kommer ut av ingenting! Så er du videre til neste år. Byåsen får på motstanderen i dag. Her kommer Ronaldo Paul. Her da! Lund, hva gjør du? Han får med seg Nødden Madsen. Og her! Her blir farlig, Valen. Og Vannen tar tilbake den ballen. Innlegget. Mikkelsen. Der. Der. Ja, det gjør man. Det gjorde han ikke, for det kommer innlegget. Sætre. 1-0 til Hødd, og det er... Borenus, og DC er alene med keeper etter fryktelig av... Han gult, han og Henrik Bellmann. Det Riese løfter ballen inn i Levangers felt. Husebø, det står det 1-2! Ikke borti, for å si det sånn. Jeg har ingenting med utsagnet der å gjøre. Altså, det er klart. Bedre. Oi. Utkommer keeper og mister den, og så står det 1-0 til Fredrikstad! Ja. Kjelsrud får den snudd seg. Ja, det gjør det også! Han kommer seg forbi neste også. Og så slår han inn. Og så er det så vakkert, så vakkert! Oi, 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 oi. Vinner sammen her den. Rosland plukker opp, så er Bryne igjennom. Vetle Myhre, Ola Melland plukker opp returen og setter inn. Ja, den tidligere kvikkspilleren bra inn til Ola Melland, som setter inn 2-0! Gjør det! Setter den sikkert. Slås ut, og så går den via Macchiati. Lange ball mot Berglund, som ikke er i offside. Han setter inn nok en... Det er inn sentralt. Scheib har lyst til å skyte. Gjør det! Det gjør han! Scheib nok en gang leker han med Pollomot. Han finner Berglund som bare...